Det, jeg synes det var helt fantastisk. Nei, det en av de få... En av de konsertene jeg gledt meg mest til å se. Og jeg... Og det innfridd? Det innfridd vel. Yes! Og hånda på brystet. Hånda på hjertet, ja. Med hånda på hjertet, kors på halsen. Ja, så bra. Ja. Nei, gratulerer. Ja, klem det. Det var helt fabelaktig. Yes. Og vi har virkelig kjempet i siste, altså i tillegg til all øvingen, så er det virkelig viktig for meg at oppsettet, nå har jeg blitt så proff, vet du, blant lyssettingen, og jeg, til og med de siste 10 minuttene brukte jeg på å finne riktig klær og hår. Ja, er du fornøyd med det? Jeg er fornøyd, jeg er skikkelig der oppe da, nå. Og det var jo det mest utfordrende. Det er derfor jeg begynte med Bach, fordi det er jo virkelig alvorlige saker. Så det er fint å begynne med det, og så blir det adrenalin mer og mer, og til slutt så er det bare å gå på autopilot og håpe at man har øvd nok. Og hvis jeg består, så er jeg ekstra fornøyd, da kan jeg gå i neste år også. Nei, jeg er ferdig, men jeg har et år igjen, noen fag igjen på PPU, som det heter, og det er jo da, nei, ikke sånn, det er lærer. For du har egentlig lyst til å bli lærer? Jeg har lyst til å ha en ballast, jeg har lyst til å ikke... Være helt forfjamset. Hvis jeg plutselig ikke får jobb på 3 måneder, så vet jeg at ja, da kan jeg ha elever, for eksempel. Kjempebra. Lykke til. Jeg trenger det, altså. Takk.